himmel og hav. Hvor det går for helvete, det går noe til helvete dette her. Et helvete ståk ifra. Jeg er glatt, nå er det faen brøtte meg nok her. Hallo, hold kjeft med dine forbannede syngingen som kveler i hele helvetes gjengen her altså. Nå får det være nok altså. Det er ikke, altså skal prøve å kjøre en buss som sitter fullt av helvete. Ja, nye mikrofonen nå, han sleiser vrange. Få komme her du nå, og så får du holde deg. Du får være et slags stativ, du. Rest i naturen. Ja. Er det greit? Ja, da er det i orden. Da kjører vi. Nå kjører jeg, nå, få denne mikrofonen, nå skal de høre her. Nå kjører vi non-stop, nå skal vi ned til Oslo. Men faen det som feiler denne mikrofonen i da. Nå er det non-stop, sier jeg. Nå... Hva er det dette her da? Ja, jeg får ta det uten mikrofon, det er pinet det greit. Nå kjører jeg non-stop til Oslo, og pissing og driting og styr, det kommer ikke på tale. Hold dere til... Og nå er jeg fremme her, Fena Lady. Det er sånne store, gode bleie. Det er for både han og henne. Det er bare å klaske på seg. Jeg stopper ikke før vi kom ned til Oslo. Eller jeg stopper på Kvam, for der skal jeg ha min regnstyrskarbonade. To karbonade, og de sitter i bussen, skal faen ikke ha noe styr, altså. Greit, la gå opp. Her er vi sent ute allerede. Da er det bare å få talers der. Anja. Helvete faen, altså. Helvete det som skjer på toalettet her nå, da. Her er ikke faen som låst inne her nå. Kom de til helvete ut, altså. Skal du spy inn i bussen med nå, da? Der, ja. Helsikkes... Ja, jeg kjører ifra. Du får faen brette meg gå. Dette styrer, altså. Jeg klasker igjen døra. Dette går bare ikke an, altså. Toere trykker på der. Der, ja. Ja, du får bare ligge der. Jeg driter opp i deg, altså. Hei, AFK. Stormen ifra Osen. Stormen er jeg inn og røst. For vi er oransje og blå. Og vi elsker AFK. Stormen elsker jeg oransje og blå. Vi er... Stormen ifra Osen! Stormen, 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 stormen! Heia, Molde! Kan jeg sitte på? Om du får sitte på? Jeg skal gi deg sitte på! Jeg. Du kan jo høre her bak. Får han sitte på, han kare her? Nei! Nei, da er det greit. Jeg skal bruke disse kufongar. Skal vi se her. Kom dit, helsikkes ut herifra! Jeg skal faen brenne meg! Kom! Kom dit i faenes, altså! Her, ja! Skal bort deg til kufonger, det eneste du kan bruke, sier Molde-supporteren gitt det. Er det? Her, ja. Klask igjen døren, for det kommer noe mer sånn faenskap. Se her. Her, ja. Nå tar vi nå ut her. La gå! Her er vi sent ute allerede. La gå opp!